Daniel, Simen, og i dag er det bare en dag til Gullsnutten 2017! Wow! Yeah! Wada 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 wada. Og i år er vi faktisk nominert! Ja! Og i hvilken kategori er det? Årets meningsbærer. Og det er faktisk helt sykt. Så vi gleder oss sykt til i morgen. Ja, sykt, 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 sykt! Og vi tenkte liksom i denne videoen her å fortelle dere hvordan dagen blir for oss. Først skal vi kjøre inn til Oslo, og så skal vi på meetup fra klokken 12 til 2. Og så etter vi er ferdige på det meetupet, ja, så drar vi en tur på hotellet. Ja. Og da skal vi ordne ting, og vi skal pynte vårs, og vi skal ordne kameraet utstyr og sånt. Ja. Og så drar vi opp til Nordic Screens. Ja. Og så skal vi snakke litt og ordne litt til, sånn at vi skal komme oss inn på studio og ja, der det er sånn party-ting. Mm. For det er jo først sånn before party da, på en måte. Så liksom før det begynner å gå på TV, da er det sånn liksom sånn lite party inn på et lokale der det er bar og sånt. Etter det skal vi til selve studio, hvor prisene blir delt ut. Ja. Og kanskje vi får en pris. Det hadde vært utrolig gøy. For dere som ikke vet hvilken kanal, eller hvor du får sett Gullsnutten, så er det på YouTube Live. Og så er det på en kanal som heter NRK 3. Og da må dere følge med på Gullsnutten. Vi trenger deres hjelp hvis dere skriver lykke til i kommentarfeltet. Det kan hjelpe oss ganske mye. Vi har også fått kjøpt en egen kamerabag, som jeg tenkte å vise i slutten av videoen etterpå. Etter vi er ferdige i det studio, så skal vi jo tilbake på hotellet. Ja. For det blir veldig mye greier hvis vi skal på sånn afterparty etterpå. Ja, og så er det ikke sikkert at vi kommer inn. Nei, og det er litt mye alkohol der, og vi er ikke så gamle. Nei. Så det funker ikke så bra. Og så sover vi jo selvfølgelig på hotellet til neste dag. Ja. Og så kjører vi hjem den dagen etterpå. Og så kommer det også noen direkte sendinger fra liksom den lørdagen litt som før på vår YouTube-kanal. Jep. Vi streamer fra telefonen bare for å liksom ha noe sånn behind the scenes. Det er sikkert gøy for dere å se på. Men det var egentlig planen vår. Ja. Hva vi skal gjøre. Det kommer jo også selvfølgelig til å være vlogs. Vi kommer til å lage en skikkelig kul video derfra. I studio, når det liksom er selve, når det er direkte, så kommer vi ikke til å filme. Da kommer vi bare til å ta klipp fra TV-en. Eller fra TV. Ja. Dette her er nå kamerabaggen vår. Yes! Den nye. Den nye ting og alt som har med YouTube og kamerautstyr å gjøre. Ja. Så vi er i hvert fall klare til å dra. Ja. Den er snart pakka. Vi må jo bare filme denne videoen her med kameraet vårt. Ja, så må vi bare gjøre ferdig baggen da. Vi må hamle ferdig. Dun, dun, dun! Nå reiser vi. Så ja, gjerne del med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av daserne, så ha det bra! Ha det bra! Har du på baggen? Ja, vi drar. Gullsnutten med min faen. Tonight we're running on the right track.